Jeg står i fotostudio på VG-huset. Straks så kommer Oscar Westerlin hit. Han tror han skal på en vanlig fotoshoot. Det har du sikkert trodd helt frem til du ser dette, Oscar. Men det skal du ikke. For vegg i vegg så sitter jeg og fjernstyrer fotografen. Her kan jeg sitte og se hva som skjer. Og jeg kan kommunisere med fotografen. Så får vi se da hvor lydig du er. Og så får jeg et smil. Nei, ikke tullesmil. Vanlig smil. Ikke sånn tullesmil, vanlig smil. Da kan du be en freestyle litt. Nice. Neste pose. Og nå ber du ta seg kapsen. Kanskje vi kan få et uten kaps? Ja. Eller et uten kaps? Oi, jeg skjønner hvorfor du har på kaps. Jeg skjønner ikke hvorfor du har på kaps. Ben står med ryggen til, og så snuser jeg ut mot kamera og være sexy. Kan du prøve å stå med ryggen til, og så tar jeg på en måte masse bilder rett, og så snur du deg rundt, og så er du sexy. Ok, jeg er klar. Og så sexy look. Klar. Bra. Og så avslutter med tigerbrøl. Klar. Herlig. Da kan du prøve andre dyr. Kan du prøve slange? Vi prøver slange. Ok. Herlig. Og så kan det være hund. Og så rett over katt. Rett over katt. Katt. Abbor kan det være. Kan det være en abbor? Litt av fisk på land-variant, da. Nei, ikke epilepsi. Fisk. Ikke epilepsi. Nei, det var anfall. Ja. Vi bør prøve gris, da. Enda kraftigere grunnting. Hent mer. Kraftigere grunnting. Litt mer. Kraftigere. Enda kraftigere. Enda mer. Kom igjen. Enda kraftigere. Enda mer. Bare overkropp, er det greit? Spør om det er greit med bare overkropp. I bare overkropp, går det? Ja, ja. Nice. Og nå kan du hente øksa. Med øks? Og så kan Ben bruke øksa som en sånn kosteskaft, som i Harry Potter. Sant. Ok. Okay. 10 hopp, dung, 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 dung. Og så kan du ta på seg en cowboyhatt. Ta den svarte hatten. Så kan du gå ned på alle fire. Kan du se i kamera, og den er på vekt. Og så kan du snu rundt og dra bak også. Ok, jeg vet ikke hvem som har interessen av å se det her, eller hvem som har... Det er mange som har interessen av det. Får gutta tilgang til det her? Nei. Det er ikke sånn at dette ligger i et arkiv til alle på vei, altså. Og så ber han snu seg rundt og se på kamera, og ule som en varu. Får du i kamera og ule. En gang til? Ja. Da tror jeg vi er i mål. Det ble kjempebra. Jeg føler hvertfall vi har masse nå. Ja, jeg følte vi fikk mye der, altså.